Hei og velkommen til Faktisk-Kvartek, dagens gruppedukt har funnet hos BenQ, nemlig en 32-tommers HDR-monitor. Hvis du lurer på hva HDR-skjerm så er det en skjerm som kan gi mye mer kontrast i bildet og kan vise mange flere farger enn en vanlig monitor. HDR-teknologien har vært på markedet i cirka 3 år, men har først begynt å dukke opp på monitorer nå. Vi skal se på noen eksempelvideoer etterpå der du kan forklare forskjellen litt bedre. Denne monitoren får du for 5600, og i tillegg til HDR så kommer den med EyeCare-teknologi, som er veldig fint for deg som er veldig mye på skjermen eller jobber hjemme. Den hjelper sånn at du ikke får vondt i hodet ved å skifte fargetemperaturen på skjermen i forhold til lysscenario i rommet ditt. La oss ta en titt på hva som følger med boksen. Først i boksen får vi en USB-C-kabel, og det er veldig fint for folk som har nyere Mac'er eller Windows-laptop som supporter Thunderbolt 3. Nest så får vi en DisplayPort-kabel til mini-DisplayPort-kabel, også veldig fint for folk med laptops. Og til slutt får vi en HDMI-kabel og manual og sånn. Og selve skjermen, den står her borte. Her har vi monitoren, den er kjempestor som dere ser, og under at jeg satt den opp, så la jeg merke til at den var veldig wobbly. Se på dette. Og det kan jo være litt dumt når du tar av under spillingen. Når det gjelder å få HDR til å funke, så brukte jeg en god del tid på det her, og det var veldig vanskelig fordi jeg hadde den koblet i laptopen, og da skjønte jeg ikke at jeg måtte faktisk klikke på den skjermen, at jeg skulle gjøre innstillingene på den, så da må du passe på at du klikker på den for å kunne aktivere HDR i Windows-innstillingene. Men når jeg først fikk det til å funke, så funker det kjempebra. Poenget med denne teknologien her er at du skal få mer detaljer mellom det lyse på skjermen og det mørke på skjermen. La oss se på noen eksempler. Denne videoen her illustrerer vanlig mot HDR. Som vi ser her så har vi en sky som har blitt splittet i to. Den er svart på undersiden på HDR-siden, mens den er bare helt hvit på vanlig. Og som vi også ser i himmelen, så har du mye dypere og finere blåfarge, mens her så ser den bare litt washed out. Her et annet eksempel, og igjen kan vi se at den finner veldig mye mer informasjon i himmelen enn det andre. Her er det nesten bare helt hvitt og litt lyseblått. I innledningen nevnte jeg at denne monitoren hadde EyeCare. Som vi ser på bunnen her, så har vi sensoren som tar inn lyset fra rommet og skifter fargetemperaturen på skjermen i forhold til hvordan lystilstanden på rommet ditt er. Den kan du også skru av og på med denne knappen her. La oss oppsummere BenQ EW3270U, først det negative. Har noen par negative ting å si om denne monitoren til ca. 5600 kroner, så vet jeg ikke helt hvorfor ikke hele standen til monitor er av metall, og det gjør at den kan bli litt wobbly og føles ut som at den ikke er helt fantastisk kvalitet. En annen negativ ting er at det ikke er IPS-panel som gir deg litt dårligere fargekontrast i noen situasjoner. Så det positive. Noe som er kjempekult med monitoren er hvor stor den er. Den er helt gigantisk. På 32 tommer så virker det ikke ut som en monitor lenger, heller en liten TV. Det er veldig kult å ha HDR. Det er kanskje ikke så mange ting som supporter HDR nå om dagen, men det begynner å bli veldig populær, så det kommer bare flere og flere ting som supporter det. Når det gjelder EyeCare så er det veldig fint å ha hvis du er en som bruker skjerm mye på jobb og kommer hjem og skal bruke skjermen enda mer, så er det veldig fint å ha EyeCare sånn at du ikke får vondt i hodet. Alt i alt en veldig stor og fin monitor som kommer med 4K og HDR som du kan ha mye glede av i fremtiden, siden det er ikke så mye ting som supporter HDR akkurat nå, men det kommer mer. Jeg har kommet frem til denne monitoren her, 7 av 10. Det var det vi hadde her for i dag på Kvartek. Vi ses neste uke, da skal vi garantert en nytt gruppedukt, men ikke glem å se etter det. Kommenter, like og subscribe. Det blir bra. Se.